tidligere på farmen. Lasse. Lasse ble valgt til storbonde for tredje gang. Han fikk godkjent ukesoppdraget og mottok sin tredje finalekniv. Det at Lasse får sin tredje kniv kan jeg kalle et selvmordsoppdrag. Ingen vil invitere en mann som har tre finalekniver med seg inn i finaleuke. Lasse holdt avtalen til gutta om å stå sammen, og det ble nok en tøff kamp mellom jentene, der Anne Beate måtte gi tapt. Men Anne Beate gjorde en siste avtale før hun forlot farmen. Jeg setter deg så stor på nå med fred og dag, ja. For min del så var det veldig trist å miste Anne Beate. Hun er den som har betydd mest for meg her inne, så jeg synes det er veldig trist. Før hun reiste i går, så sa hun at du er det beste som har skjedd meg her på farmen. Så jeg kommer til å ta det med meg videre. God morgen. Hvor er det som blir? Ja, hvor er det? Ikke, hvis jeg ikke sover godt. Så her er faen med ekspress, melker jeg. Ja, der går det til du ryker. Ja, sånn gjør du det. Hvis du kommer, Lisa. Ja, herregud. Men jeg hadde ikke trodd at jeg skulle være her nå. Du har jo selvfølgelig sluppet billigere unna enn det som først var antatt. Men jeg har vært ut for det. Men nå har du jobbet for det, da. Nå har jeg jobbet for det. Jeg er litt stolt nå, det er jeg. Ja, det har du også grunnt av deg. Og så slo du ut beistet fra Nurmedalen. Jeg gjorde dere en tjeneste. Du gjorde deg selv en tjeneste. Ja. Men alle en tjeneste, men ikke minst deg selv. Hvem tror du blir storbonde? Det er Magnus eller Ida, ja. Ganske 100% sikkert. Det blir en av de to. Mm. Jeg er veldig spent i kroppen nå. Jeg har hatt så lyst til å være storbonde lenge. Jeg har jobbet mye for andre og følt litt på at nå er det følelsen på at det er min tur. Så jeg vet det er spennende å se hva som står i brevet. For alle guttene er det en kjempefordel om Magnus blir storbonde. Vi har hatt en avtale i bånd, og jeg håper Magnus står for den. At alle gutter skal segle fint inn til finaleveka. Jeg håper for min del at det er Daria som blir storbonde. For da er jeg sikret inn i finaleveka. God dagen. Hei. Vi har kommet til den 9. uka av farmen. Nå er det viktig å være skjerpa. Lasse, mentalt sett, er du klar for den siste uka før finaleuka startet? Jeg tror jeg er veldig klar. Jeg bruker litt tid med meg selv og prøver å tenke noen forskjellige scenarier som kan møte meg i eventuelt finaleuka, og selvfølgelig den uka som kommer før også. Så jeg håper og tror at jeg er bra forberedt. Jeg skal helse dere fra Anne Beate. Hun har kommet seg inn i en varm dusj og fått seg et godt måltid. Før Anne Beate dro fra gården, så skrev hun et avskjedsbrev der hun velger den nye storbonden. Og dette er jo et ekstremt viktig brev, da. For den som blir storbonden nå, er automatisk i finaleuka. Dette er rett og slett fribilletten til en person her på gården. Er du klar? Ja, veldig.
Kjære dere alle sammen. Så det min tur til å forlate gården. Tusen takk for noen flotte uker sammen med dere. Kjære Daria. Et vennskap under oppbygging. Et vennskap jeg setter kjempestor pris på. Og som vi skal ha glede av i mange år fremover. Vi ses igjen. Så folkens, nå arbeider dere månskiten av dere og får ukesoppdrag i ham. Så kommer jeg til valget av den neste storbonden. Nå tror og forventer dere vel at det blir Daria. Men det blir ikke det. For både Daria og jeg ønsker at den personen som virkelig fortjener det skal bli storbonde. Den nye storbonden blir Magnus. Endelig, Magnus. Du den første av dere som i finaleuka. Ja! Så deilig. Ja, nå skal det bli herreballet med hva jeg gjør. Oppå storbondeloftet får du ha med en eller to hjelpere. Jeg tenker veldig gjerne til takke med to hjelpere som har vært med på mye blodslit gjennom alle disse vekene. Og den første og min beste kamerat her inne, det er Frode Kommode bort på venstre fingrene. Har du lyst til å vende meg opp? Mer enn noen ting annet, kamerat. Så Morten, skal vi gå på marked og ha det kjekt en gang? Jeg blir gjerne med på marked med peng. Det er jo bra. Jeg er lyst til å lage. Lykke til. Takk for det. Snakkes om litt. Ha det. Ha det. Ha det. Ja, da. Det at Magnus har blitt storbonde, det synes jeg er veldig bra. Det har jo gått etter planen. Jeg valgte Anne Beate som førstkjempe for at Magnus skulle bli storbonde. Og det har han blitt, så da kan jeg vel ikke være noe annet enn å være glad. Faen, det var godt. Følelsen en sitter med nå er bare... Det er helt fantastisk deilig. Og det er liksom bare sånn stort, skrikende ja inni hele kroppen. Jeg har jo låget nå i strekk 3 veker på tvers over gangen for storbonden, så... Det var deilig å komme seg inn og spenne Lasse ut, og kunne vite at her skal du sitte trygt og godt den siste veken. Det er kanon, da. Det første jeg skal gjøre er å ta på meg denne her nye... Ja, den må du ha på klart. ...styrehuo. Denne her skal være med meg når jeg går runden. Her er jo bare... Se her, gutta. Her står det K for kaptein for denne skuta. Her er mannskapslugaret. Så. Skal vi hente speilet så vi får se hvordan det ser ut i det? Ja. Ja, vent litt. Skal vi se, for det der er legendarisk. Der har vi nå. Ja, det er bare å hive seg i gryta. Have you the first. Forstår du vil. Takk, sjef. Takk, takk. Jeg kommer til å rota så inn i takt. Nei, da. Det står greit K for kaptein, og jeg kommer til å styre skuter med jernhånden siste veko her på farmen. Oi! Ta av tørkoppen. Skål da. Skål. Skål, mannskap. Skål. Skål, sjef. Hvor er du? Det var den nye storbonden. Velkommen til gass. Takk skal du ha. Med kapteinslue og det nå hele. Nå skal skute og styres siste vekken. Ja, nå spørs du hvordan dette her går, vet du. Ja. Det går vel fint det. Spent på hva du har med til meg. Kan vi starte med en tur inn på skauen? Da kan vi gjøre. Så kan jeg by på skyss. Vær så god, stig på. Takk for det. Ja. Takk for det. Ukesoppdraget denne gangen består av 3 deler. Den første delen av oppdraget skal foregå i skogen like ved Berlig gård.
Området er et hogstfelt som ble hugget ned for 3 år siden, og nå trengs det ny skog. Her skal deltakerne plante 1000 nye grantrær. Denne her er ikke behandlet mot snurtebille. Vi ønsker ikke å bruke gift på plantene. Nei. Og derfor må det ryddes rundt slik at ikke snurtebiller skal få liksom gode vilkår for å gå på planten. Forstår seg. Den andre delen av oppdraget er å klargjøre gården for vinteren. Alle grønnsakene skal høstes og klargjøres for salg, og det skal lages surkål av kålen de tar opp. Kullmila som deltakerne laget for 3 uker siden skal avvikles. Kullet fra mila skal legges til lagring i smia. I tillegg skal badstua gjøres ferdig, og deltakerne må smi beslag til ovnen, som så skal monteres. Da er du kanskje litt spent på hva som kan være siste oppgaven. Ja, jeg er spent på det nå. Og det er virkelig spennende det. Ja, visst, ja. Jeg har et brev her. Ja, visst. Fra Elida. Ja. Som hun har fått fra et søskenbarn i Amerika. Åja. I dette brevet så forteller Elidas søskenbarn om en ny type godteri som hun har smakt der. Ja, visst, ja. Ja, igjen, folkens. Eller hvordan det ser ut? Nå er vi spent. Ja. Dette her blir moro. Først skal jeg ta et brev. Det er noe nytt som kommer fra Amerika. Det smaker alldeles utmerket. Det er som potet gjort om til gull. Så den siste bolken, da er altså å lage 3 kilo potetgull. Som har fått frityr. Å, herregud. Og en svære 50 liters gryta. Som vi skal sette opp nede med vattnet. Det der skal vi klare. Ikke noe stress. Ja, ja, ja. Nei, men det var et greit oppdrag, synes jeg. Gud, hva feste vi har det. Daria og Melissa har tatt på seg jobben med innhøsting av grønnsakene. Det er ikke dårlig. Hei, Gudis. Ja, nå får han jo prøvd seg som storbonde, da. Nå har han jo dratt i land en god del ukesoppdrag, så nå jeg tror jeg han er flink. Du kommer til å gå og knake han bra, og ja. Ser han storkoser seg allerede. Og han vet at alle står på for han, vet du. Han har jo stått på for alle andre, så det skulle jo bare mangle. Med Magnus som storbonde så kommer jeg til å gi alt. Jeg kommer til å gjøre alt jeg kan for at han skal få en finalekniv. For jeg synes han er den som fortjener å stå i en finale. Jeg tror det skal bli veldig bra. Magnus tar med seg Morten og Lasse ut i skogen for å begynne plantingen av skogsfeltet. Nå, nærmer vi oss karra. Oppi her begynner hogstfeltet. Vi kan egentlig gå inn her med Lasse og tassen her på vei inn. Lille vei. Det står her. Ser du den bjørket der? Ja. Det er utkanten mot veien. Ja. Avstanden fra bjørket der og ned til veien, da skaper liksom feltet opp gjennom langs etter meg her. Og da er det opp til den store furuen der. Vekesoppdraget som jeg har fengt denne vekken, da jeg ligger an til at jeg skal greie å få i havn, og håpe på å få meg en finalekniv. Og det virker til at folk er villige til å gi noe tilbake igjen, at de vil jobbe den siste vekken og ikke prøve å sabotere. Så det er jo veldig kjekt og behagelig å være storbonde, i hvert fall i dag. Den er greia. Også opp til storfuru, ja. Kanon, kara. Den er god, ja. Nå får det kose deg og styre på. Det skal vi gjøre. Mye sånn der buskass. Det er jo ikke den mest givende oppgaven, det å plante trær, men jeg er under Magnus den kniven, og hvis jeg må plante 500 trær for han skal få den, så er det helt greit.
gården har Frode og Jarle startet med å grave frem kullet fra kullmila. Kullet skal brukes til å smi beslag til ovnen i badstua. Deilig fra Magnus å vite at han er i finalen. Ja, gud. Eller i finalen er man like, men i finalen er huka. Ja, det må være en lettelse, egentlig. Og vi to luringene, jeg har jo gjort det uten å være i en trekamp engang. Det må nå være kjempelurt. Ja, du har spilt noen kort riktig da, altså. Hvis alle mannfolkene går videre, hvis så skulle skje. Ja. Så her er 4 av 5, altså 80%, går til finaleuka uten å ha vært i kamp. Det må da være all time high, jeg kan ikke skjønne noe. Ja, det er veldig imponerende. Ja, det er ikke bare imponerende, det er jo nesten litt sprøtt. Det er ikke helt sikkert. Jeg tror alle tenker litt på den siste tvekampen. Hvem som blir første kjempe og hvem som blir andre kjempe. Når storbonden velger hjelperne sine, så vet alle av erfaring at de alltid har mye preik på kvelden og taktikkeri på hjelperommet. Det er helt sikkert ingen unntak denne veka. Så nå har jeg fått jobbe med Frode i dag. Lasse har fått jobbe med Morten. På den måten så blir alle inkludert, og alle får vite hva som surrer og går i hovedet til hverandre. Det tror jeg er en kjempefordel, så håper jeg at vi gutter står sammen siste vek også. Og så er det en flygkulle i midten. Det blir bra. Deltakerne har ledd mye på potet gjennom tiden på gården. For å få noe variasjon i kosten, har de begynt å bruke jordskokk til de fleste måltidene. Jordskokk, det skal jeg faen meg ikke etter når jeg kommer igjen. Nei, det var livsfarlig for døgnsystemet, altså. Bare sånn. Men det er sikkert godt å ha det i ting, da, vet jeg. Det blir jordskokk nå, i stedet for poteter på julaften. Å, fy faen. Det var ikke bedre. Vi fant ut etter flere uker med bare potet til alle måltider rundt et frokost egentlig, at nå prøver vi å spise noe av jordskokken. Vi har jo utrolig mye av det. Og vi spiste det i et par dager, og det gikk veldig greit. Men så begynte alle å få veldig mye luft i magen. Det bare eksploderte. Jordskokk er ikke bra for systemet. Vi skal ikke ha det i morgen. Ikke bare ete det, i hvert fall. Det er jo livsfarlig for tarmsystem og slyng og alt. Slyng, ja. Tarmslyng. Det er ikke bra. Nei, men det er helt hinsides rosje. Jo, men altså, i dag så har vi faktisk gått opp i skogen og spekulert på hva er det som skjer. Ja, det er helt jævlig. Altså, vi står 50 meter unna kalender. Det er liksom sånn, det er som Lasse sier, altså, hadde jeg kommet og gått noe sånt, så trodde jeg var ikke noen dyr oppe. Nå er stemningen veldig bra. Nå virker folk rolig, og jeg tror faktisk denne intense prompingen og fisingen får tankene over på noe annet, og at vi flere i lag tar samme ting, så tror jeg faktisk det letter litt på stemningen også. Og når jeg hører deg komme ut og skrike om hjelp, så er det jo et eller annet som er... Ja, men... Ja, men jeg kommer jo ut, og så snur de seg mot meg og sier... Jeg er jo faen med dretere sønder og sammen. Det jo, henger jo fille ut av det jeg har vært på med snart. Ja, det er ikke bra. Vi må slutte med det da. Når vi kommer ut hele jordskåka i tillegg, så blir det utrivelig hele opplevelsen. Ja, fei faen. Jeg tror vi trenger å lufte litt her. Jordskokken, den har jo skapt utrolig mye uro på gården her. Både positivt og negativt. Herregud, for en dritt plant, altså. Straks på farmen. Deltakerne er godt i gang med ukesoppdraget, men finaleuka nærmer seg, og taktikken tilspisses for alvor. Alle er nervøse, og ingen vil være siste mann som ryker før finaleuka.
Guttene er jo litt sånn fjortis nå. Det er veldig sånn spesiell stemning nå. Da bryter helvete ut, fordi at da bryter man hånden etiske prinsipper for at de guttene skulle holde i lag og søke for å komme oss til en finale i lag. Lista. Og den lista vi skriver ned gjøremål, de daglige gjøremålene, og ha en oversikt med navngitte personer på de forskjellige oppgavene. For da vet en at garen min går bra, dyrene mine har det godt, det er viktig for meg som storbonde. I'm in love. Tom. Skår tom. Da har jeg gitt 1,5 liter. I don't care if Monday's blue, Tuesday's gray and Wednesday's too. Thursday, I don't care about you, it's Friday. I'm in love. Heima nå, så er det som siste kosedagen før det her vi går. Har jeg vært hjemme i dag, kamerat? Hva har jeg gjort da? Spist taco. Ja, det er rett, men på senga i morges til lita prinsesse. Ja, stemmer. En engel og en prinsesse, så har jeg strengt på straksangen, og så har jeg kommet med en liten sånn muffin med lys i. Åh, så fint. Ja. Ines er 8 år i dag. Deilig. Jeg lukker med deg igjen. Takk for det. Frode og Morten har blitt mine to beste venner her inne. De har jeg hatt gode samtaler med og jobbet mange ganger i lag med. Vi har vært en liten sånn trearbande, så fungerer godt i lag og har ganske så lik humor. Og jeg lærer mye til deg, og de får et og hit snikkertipset, så det har vært en bra gjeng, føler jeg. Jeg kommer med Melissa bare deg og The Horses. I tillegg til den daglige driften på gården må deltakerne jobbe med ukesoppdraget. De har kommet godt i gang, og mye av arbeidet med kullmila er ferdig. Kullet de har laget er båret inn til lagring i smia. Jentene tar seg av innhøsting og klargjøring av grønnsaker, mens gutta drar til skogen for å bli raskest mulig ferdig med treplantingen. Nei, toss, kom an. Hei, kom. Og så skal vi ta og bare presse den litt til siden så vi får åpninga. Den veggen. Ja, og jeg setter den helt inn i siden der. Og så tar jeg til jord. Og stopper etter på andre siden. Og litt over denne rota vi har, ikke sant? Og når det er gjort, så skal vi trampe oss etter sånn at det blir hardt. Sånn at ikke han drar seg opp av bare et lite napp. Han står stødig. Så nå skal vi starte fra fura. Og så gå oppover. Kan Frode og Lasse, dere kan jo starte her, dere. Har vi en kurv på deling, eller har vi en hver? Dere må ta den store kurven på delingen, du og Lasse. Ja, så tar dere med en liten hver. Ja. 1000 planter er ikke så veldig mye, men det er vanskelig terreng, det er tungt å plante på høsten, det er 3 stykker som jeg hører med aldri plantet før. Jeg vil være den som kommer til å gå og kontrollere. Men da må du ta av barken her. Ok.
altså ikke om til neste år at barken råtner, og så detter ned på planten. Da setter du bare den ut sånn. Ja, Morten har plantet der. Morten har plantet der. Ja. Da tar du bare kornet og planter ved den rota, og den rota med en gang. Ja. Morten den ubestridte lederen av denne delen av oppdraget. Det veldig naturlig, for han har jobbet med dette her før. Og jeg ser en litt sånn gutteaktig leken i hele mannen for at han får lov til å gjøre dette her. Og han styrer oss andre til å gjøre det riktig. Vi andre ikke så motivert, men jeg tror vi skal klare det og gjennomføre det i stil. Det er helt greit det her, men jeg er jo inne i helvete kjedelig for å se det mildt. Hva tror du? Det er første kjempevalget. Jeg gruer deg. Nei. Det er jævlig spennende. Ja, det tror jeg. Det tror du faen ikke, min 20 grad. Nei, det blir chick fight. Så får vi se om Tangerossen får villa si det. Han ville ha hørt hva han ville. På søndagen da første kjempevalget har vært, og det, så mente Tangerossen at da skulle vi fyre opp i stampen. Så skulle vi sette i stampen, vi fem guttene og kose oss. Og det du sa til meg. Rett mot hyttene, jeg. Det er snakk om å gni trynet dem i driten. Det tror jeg vi skal gi faen i, altså. Fordi de er flotte jenter begge to, men... Jeg synes vi skal kunne feire at vi kommer til finaleuke. Vi har jo fått en stamp vi må bruke. Det blir i hvert fall et annet. Det blir et enkelt andre, andre kjempevalg. Ja, det liker det vanskeligste. Tilbake på gården har storbonden Magnus påtatt seg oppgaven og smi beslag til ovnen som skal stå i badstua, mens Melissa og Daria fortsetter med innhøstingen. Det var en god tanke, da. Den her var jo veldig lille. Ja, ja. Gode moden. Var det ikke det Magnus sa? Ja, der har vi kaptein Krok. Kapten. Jeg vet ikke hvordan han tenker, da. Ikke heller, han er ikke perlig. Jeg tipper kanskje han tenker på hvem han vil ha med seg i finaleruka, ja. Det er jo jeg som blir første kjempe, da. Det er ikke sikkert, da. For vi vet jo ikke om han vil ha med seg alle de andre. Nei. Noen er jo en selvfølge, men ikke alle. Men han er jo en sånn rettferdig fyr. Som tenker at det er de som i hvert fall har vært her lengst. Tror jeg. Ja, men så er det jo faktisk bare en her som har tre finalekniver, da. Ja. Ja, han føler seg ikke helt trygg, han heller stakkars. Han skal ikke føle seg trygg et sekund, han. Han har gått av det. Jeg sa det jo til henne også, jeg tror det blir enten deg eller meg, sa jeg til. Sånn. Ja. Jeg vet ikke om Magnus kommer til å frede meg, selv om Anne Beate har sagt at Magnus skal gjøre det. For alt jeg vet, så kan Magnus ha helt andre planer denne uken når han er storboende. Så det er ikke noe som er gitt her. Så jeg tror ikke man skal sette seg ned og lene seg tilbake og tro at man ikke blir valgt. Åja, du tar bort alt, liksom? Ja. Så lager vi en sånn litt her. Så er det en sånn minibåd. Det er egentlig det du lager. Der dilemmaet mitt ligger er jo at Juan Beate nevnte henne at hun kom til å utnevne meg som storbonde. Med den klausulen at jeg skulle freda og Daria. Men så er det jo dette med avtalen med Karan at vi skal ikke velge hverandre. Vi skal komme oss til finaleveka i lag, så en må gå i den moralske siden med selv og se hvor det fedler til slutt. Det å drive og plante gran nå, det er jo kanskje ikke det helt store. Skikkelig drittvær og vått og kaldt og
lite motiverende arbeid, for å si det rett ut. Så vi får bare gjøre oss ferdig så fort vi kan, og så får vi slappe av etterpå. Et særdeles interessant terreng. Jeg synes ikke det er så gærlig som jeg fryktet det skulle bli i regnet. Nei, i regnet? Ja. Nei, i regnet gjør det faen. Jeg sa det var ulønt terreng. Ja, terreng, ja. Jeg prøver å ha en viss oversikt i forhold til bredde og lengde, men her er det så mye stubbe og alt, og det her kjører ned der det er gunstig. Det må du gjøre. Vekstforholdene er mye viktigere enn sjakkbrettet. Nå har jeg med meg Frode og Jarle og Lasse. Frode, han jobber fort, og han jobber veldig bra. Han tar ting veldig fort. Lasse og Jarle jobber noe senere. Men de jobber veldig nøyaktig, og det har jeg sagt spesielt Jarle, som synes dette her er tungt, og at han jobber sent, at det er ikke så farlig, bare at han gjør det helt rett og helt nøyaktig, så det er bra nok. Vi skal i hvert fall ikke stryke på den her. Samhøretappen. Holy mother. Det ser jo meget ut da. Fy faen. Det er gode karra. Nå er vi ferdig. Det som har skjedd, det er det at det var litt for lite område. Så vi utvidet området litt. Ja. Det som er tatt med nå, det er tatt med til 10 meter fra veien og inn og ut her. Ja. Og så har vi tatt over toppen og helt inn til skogen. Og jeg har personlig dratt i jæklig mange planter som jeg ikke har sett selv. Og det er veldig bra. Ja. Det, her er mer, altså, det er jo knallbra planter hele veien. Men nå er vi glad for at ikke vi skal hit i morgen. Ja, nå er jeg veldig fornøyd med at jeg ikke sier til morgen, men nå peser vi faen meg på. Jeg er mest fornøyd, det er meg. Ja, det er, jeg har aldri tvilt på det kokarene mine, jeg ser du. Good, good. Then we walk home. Get down og få Lasse. Det er hvordan hun ligger langt med. Følelsen min er veldig god på Rekesolvaret. Kapteinen er smørblid. Eneste han mangler er ørens lite brennevin, men ellers så er det meget oppegående. Skulle vi ha en kaffeskvett nå, Magnus, har blitt varm på? Ja, det er så nett det å si, da. Ja, det har vært godt, det. Da skal han få til. Faen, vi ødelegger alt med halvbandet vårt. Hæ? Altså, dere trodde aldri at jeg var en sånn vestkantgutt. Det er sånn bærumsgutt. Du ser sånn ut nå. Jeg er fullstendig klar over det, men som du vet, min venn, så hater jeg å ha hår i trynet. Hår i trynet, og så har du så langt hår. Og så ikke gi meg sånn her tromsø-dialekt, for da høres jeg i hvert fall ut som en sånn her gay party-tromsø. Jeg har glemt deg, Magnus. Helt til du snemte, og da kom jeg på den her ekle midtskillen. Ja. Liksom, jeg har aldri hatt midtskillen! Jo, det var sånn da, som datt liksom litt ned og... Det gjorde jeg ikke, jeg hadde bak sånn i... Mister Hex! Det var sånn som datt her. Enten jeg datte på siden, eller hva faen det var. Du, hold den mongoen din opp, du. Pass på det. Oi, oi, oi. Alright, in the nuts. Og så er han så tjukk at han klarer på hårbalansen, så han ruller på ryggen. Rolig, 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 rolig. Det er jo sånn gelé i greiene. Yes, alle vil være med, Magnus.
til Tora, ja. Jærlig. Når Magnus og hjelperen forsvinner, så blir jeg og Lasse sittende litt igjen. Og det er klart at, at en viss ubehag vil det gå gjennom oss, selv om vi stoler på Magnus. Så litt sånn blandet følelse er det i rett før finaleveka. Alle kjenner på det, alle er nervøse, og ingen vil være siste mann som ryker før finaleveka. Ja, det sa vi rett ut. Ja, jeg vil også være med på turen. Lasse spurte meg, er det mulig for flere mann å være med på denne turen? Og det er veldig ubehagelig. Så jeg sa, jeg bare slengte meg med, egentlig. Så for meg er det helt, det er ingen rolle, men de følte seg sikkert litt uvelkomne. Nei, altså, det har seg sånn også, gutta. At, han Beate spør meg, dreier jo meg til sides der borte. Og hun er jo fan av meg og vil at jeg skal vinne hele skiten. Ja, men det har vi ikke sagt. Og nå har du med å vinne, sa jeg til meg. Jeg lar deg være storbonde neste vek. Men det er bare en klausul at Daria er fredag siste vek. Jeg sier jo ja, selvfølgelig, sier jeg til Anne Beate. Hun sier bra, vi gir hverandre en klem og ferdig med det egentlig. Det er et litt moralsk dilemma den kommer opp i da. For jeg har Anne Beate, stiller jeg høyt, hun er en kjempedame. Det er vanskelig. Men jeg tror Daria også tror hun sitter skamtrykt. Men jeg ser hun lete etter blikket mitt møke nå når vi sitter her inne. Hun vil ha bekreftelse. Ja. Jeg har ikke sagt noe ting. Skal du respektere Anne Beate sin, sitt ønske om fredning i den grad det er mulig å frede noen, så kan du gi Daria beskjed allerede i morgen eller på fredag. Mm. At jeg vi å ta valg med disse som første kjempe. Men du er den rettferdige finalist. Nå har du 5,5 dag på deg til å sage som et helvete. Les bok som et helvete, sånn at du står knallrustet. Da er du fair overfor, Anne, overfor Daria, sant? Og så har du alternativ 2, rett og slett å gå for en guttekamp. Og da bryter helvete ut, fordi at da bryter man noen etiske prinsipper for at vi guttene skulle holde i lag og søke for å komme oss til en finale i lag. Men så vidt jeg vet, så er dette noe vi har snakket om. Det eneste som jeg har gitt hånda og et ord på, det er omfor Lasse. Så jeg kan ikke velge Lasse. Nei, men dere er ikke i den situasjonen. Jeg vil aller helst at Lasse skal ut og være førstekjempe. Jeg kommer til å råde og prøve å påvirke Magnus også til å ta Lasse. Han er en kjempefarlig utfordrer. Han vil starte i en finale med 3 finalekniver. Det er nesten umulig å ta igjen. Han vurderte meg faktisk tungt å ta meg ut som førstekjempe igjen. Til tross for at jeg hadde reddet skinnet hans. Han famlet og kastet seg etter å få tak i handen min, og ga sitt æresord. Likevel så vurderte han det. Og det er en mye tyngre avtale han er villig til å bryte, enn det som doktoren står om for. Nei, det er liksom, men, det er kampen til slutt der, for så er det sånn. Men, hør nå. Nå søver vi på det, og så kan du snakke med de to advokatene. Jeg må snakke med deg oppe. Og så venter vi til at det på en måte er sagt ut i det åpningen. Vi, også kan vi være den er bare ferdig med den. Ja, den er helt gøy. Vi har lagt merke til at det er veldig mye Morten, Frode og Magnus, og så er det Jarle og Lasse. Sånn at det er blitt et sånt skille der. Guttene er jo, altså det er de som er litt sånn fjortis nå. De sitter på hvert sitt rom, og de liksom, ja, jeg vet ikke hva de driver med, men det er veldig sånn spesiell stemning nå, så vi er liksom litt midt imellom og skjønner egentlig ikke hva som skjer her, men vi bare merker at det er et eller annet. Jeg vil bare vite at alt er gull. Ja, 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 absolutt. Ja. Jeg tenkte på grunnen til at jeg har Morten på loftet, egentlig for at han skal få seg en marked. Ja, det er jo helt greit. Men du trenger ikke bekymre deg, liksom. Nei. Det er sweet, sweet.
Jeg og Magnus har en veldig god avtale i bånd om at ikke han kommer til å velge meg, og det stoler jeg 100% på. Jeg har fulgt planen til punkt og prikke, og det tror jeg han også kommer til å gjøre, så strengt tatt så er jeg egentlig ikke nervøs i det hele tatt. Men på den andre siden, så til syvende og sist så står du alene her inne, så det er klart det svirrer alltid noen tanker om det da, men jeg er ikke så veldig skeptisk egentlig. Jeg tror det kommer til å gå fint. Hvis jeg står i finalen med deg, at det med deg, så står det, da kommer jeg til å begynne å le. Det var gøy da. Det var artig. In the house. Ja, tenk på det, Morten. At vi i finalen uka. Nesten helt utrolig når man tenker tilbake hvor mange uker siden det er du og Magnus begynte å prate om å posisjonere oss. Nesten er jeg med forbøsende hvor smerten sitter. Jeg skjønner ikke hvor... Jeg tror vi må ha litt flaks også, for at det nesten går for lett. Det er helt åpenbart. Ja, vi må ha litt tur underveis også. Altså. Hva faen har vi hatt tur på? Jeg vet ikke hva vi har hatt flaks på egentlig heller, men... Jeg tror det var mye mer komplisert å manøvrere seg fram enn det de har borti. En går og kjenner litt på det at en må tenke egoistisk og på seg selv. Jeg har ikke bestemt meg helt enda. Jeg har ikke det. Om det vet en guttekamp eller en jentekamp, da kan jeg ikke svare på enda. Det kan gå til ved at en må bryte bånd for at det skal gå min vei. For min del hadde det vært best å bryte løftet mitt. Jeg har til Lasse. Men det er det som svir mest. Neste episode av Farmen. I morgen 21.40. Det nærmer seg det siste førstekjempevalget på Farmen. Vi har inngått en avtale om å ikke velge hverandre som første kjemper, og jeg er veldig opptatt av at avtalen skal følges. Jeg er allerede for at Magnus svikter, men... Vi hopper vel på en jentekamp, både jeg og Lasse, for å unngå med å ha med i kamp og få en vek til her på gården. Jeg tror alle skal føle seg litt utsatt. Vennskap og konkurranse, det er vanskelig. Tidligere på Farmen. Lasse. Lasse ble valgt til storbonde for tredje gang. Han fikk godkjent ukesoppdraget og mottok sin tredje finalekniv. Det at Lasse får sin tredje kniv kan jeg kalle et selvmordsoppdrag. Ingen vil invitere en mann som har tre finalekniver med seg inn i finaleuke. Lasse holdt avtalen til gutta om å stå sammen, og det ble nok en tøff kamp mellom jentene. Der Anne Beate måtte gi tapt. Men Anne Beate gjorde en siste avtale før hun forlot Farmen. Jeg setter deg så stor på den med fred og daglig. Se. For min del så var det veldig trist å miste Anne Beate. Hun er den som har betydd mest for meg her inne, så jeg synes det er veldig trist. Før hun reiste i går, så sa hun at du er det beste som har skjedd meg her på Farmen. Så jeg kommer til å ta det med meg videre. God morgen. Hvor er det som blir? Ja. Hvor er det da? Jeg vet ikke, jeg har sikkert sovet godt.
så har jeg faen meg ekspress melker jeg. Ja. Der går det til du ryker. Ja, sånn gjør du. Hvis du kommer, Lisa. Ja, herregud. Men si, jeg hadde ikke trodd at jeg skulle være her nå. Du har jo selvfølgelig sluppet billigere unna enn det som først var antatt. Med å være ut for det. Men nå har du jobbet for det, da. Nå har jeg jobbet for det. Jeg er litt stolt nå, det er jeg. Ja, det har du også grunn til å være. Og så slo du ut beistet fra Numedalen. Jeg gjorde dere en tjeneste. Du gjorde deg selv en tjeneste? Ja. Men alle en tjeneste, men ikke minst deg selv. Hvem tror du blir storbommet? Det er Magnus eller Ida, ja. Ganske 100% sikkert. Det blir en av de to. Mm. Jeg er veldig spent i kroppen nå. Jeg har hatt så lyst til å være storbonde lenge. Han har jobbet mye for andre og følt litt på at nå er det følelsen på at det er min tur. Så jeg vet det er spennende å se hva som står i brevet. For alle guttene er det en kjempefordel om Magnus blir storbonde. Vi har hatt en avtale i bånd, og jeg håper Magnus står for den. At alle gutter skal segle fint inn til finaleveka. Jeg håper for min del at det er Daria som blir storbonde. For da er jeg sikret inn i finaleveka. God dagen. Hei. Vi har kommet til den 9. uka av farmen. Nå er det viktig å være skjerpet. Lasse, mentalt sett, er du klar for den siste uka før finaleuka startet? Jeg tror jeg er veldig klar. Jeg bruker litt tid med meg selv og prøver å tenke noen forskjellige scenarier som kan møte meg i eventuelt finaleuka, og selvfølgelig den uka som kommer før også. Så jeg håper og tror at jeg er bra forberedt. Jeg skal helse dere fra Beate. Hun har kommet seg inn i en varm dusj og fått seg et godt måltid. Før Ann-Beate dro fra gården, så skrev hun et avskjedsbrev der hun velger den nye storbonden. Og dette er jo et ekstremt viktig brev, da. For den som blir storbonden nå, er automatisk i finaleuka. Dette er rett og slett fribilletten til en person her på gården. Er du klar? Ja, veldig. Kjære dere alle sammen. Så er det min tur til å forlate gården. Tusen takk for noen flotte uker sammen med dere. Kjære Daria. Et vennskap under oppbygging. Et vennskap jeg setter kjempestor pris på. Og som vi skal ha glede av i mange år fremover. Vi ses igjen. Så folkens, nå arbeider dere månskiten av dere og får ukesoppdrag i ham. Så kommer jeg til valget av den neste storbonden. Nå tror og forventer dere vel at det blir Daria, men det blir ikke det. For både Daria og jeg ønsker at den personen som virkelig fortjener det, skal bli storbonde. Den nye storbonden blir Magnus. Endelig, Magnus! Du er den første av dere som er i finaleuka. Ja! Så deilig. Faktisk denne intense prompingen og fisingen får tankene over på noe annet. Og at vi flere i lag tar samme ting, så tror jeg faktisk det letter litt på stemningen også. Og når jeg hører deg komme ut og skrike om hjelp, så er det jo et eller annet som er... ja, men... Ja, men jeg kommer jo ut, og så snur de seg mot meg og sier «Aaah!» Jeg er jo faen med dretere søndere sammen. Det jo, henger jo fille ut av rævlet på meg snart. Ja, det er ikke bra. Vi må slutte med det da. Det er klart, når vi kommer ut hele jordskåka i tillegg, så blir det utrivelig hele opplevelsen. Ja, fei faen. Jeg tror vi trenger å lufte litt her. Jordskåken, den har jo skapt utrolig mye uro på gården her. Både positivt og negativt. Herregud, for en dritt plant, altså.
straks på Farmen. Deltakerne er godt i gang med ukesoppdraget, men finaleuka nærmer seg, og taktikken tilspisses for alvor. Alle er nervøse, og ingen vil være siste mann som ryker før finaleuka. Guttene er jo litt sånn fjortis nå. Det er veldig sånn spesiell stemning nå. Da bryter helvete ut, fordi at da bryter man noen etiske prinsipper for at de guttene skulle holde i lag og søke for å komme oss til en finale i lag. Lista. Og den lista vi skriver ned gjøremål, de daglige gjøremålene, og ha en oversikt med navngitte personer på de forskjellige oppgavene. For da vet en at garen min går bra, dyrene mine har det godt, det er viktig for meg som storbonde. I'm in love. Tom. Skår tom. Da jeg har gitt 1,5 liter. I don't care if Monday's blue, Tuesday's gray, and Wednesday's too. Thursday, I don't care about you, it's Friday. I'm in love. Hallo, heima nå, så jeg vet om siste kosedagen før det her vi går. Har jeg vært heima i dag, kamerat? Hva har jeg gjort da? Spist taco. Ja, det er rett, men på senga i morges til lita prinsesse. Ja, stemmer. En engel og en prinsesse, så har jeg sunget for straksangen, og så har jeg kommet med en liten sånn muffin med lys i. Åh, så fint. Rines er 8 år i dag. Deilig. Jeg lukker med deg igjen. Takk for det. Frode og Morten har blitt mine to beste venner her inne. De har jeg hatt gode samtaler med og jobbet mange ganger i lag med. Vi har vært en liten sånn trearbande, så fungerer godt i lag og har ganske så lik humor. Og jeg lærer mye til deg, og de får et og hit snikkertipset, så det har vært en bra gjeng, føler jeg. Jeg kommer med Melissa Baradai og The Horses. I tillegg til den daglige driften på gården må deltakerne jobbe med ukesoppdraget. De har kommet godt i gang, og mye av arbeidet med kullmila er ferdig. Kullet de har laget er båret inn til lagring i smia. Jentene tar seg av innhøsting og klargjøring av grønnsaker, mens gutta drar til skogen for å bli raskest mulig ferdig med treplantingen. Nei, toss, kom an. Hei, kom, kom. Og så skal vi ta og bare presse den litt til siden så vi får åpninga. Den veggen. Ja, og jeg setter den helt inn i siden der. Og så tar jeg til jord. Og stopper etter på andre siden. Og litt over denne rota vi har, ikke sant? Og når det er gjort, så skal vi trampe oss etter sånn at det blir hardt, sånn at ikke han drar seg opp av bare et lite napp. Han står stødig. Så nå skal vi starte fra fura, og så gå oppover. Kan Frode og Lasse, dere kan jo starte her, dere. Har vi kurv på deling, eller har vi ei hver? Dere må ta den store kurva på delingen, du og han, ja, Lasse. Ja, så tar dere med ei litt av hver. Ja. 1000 planter er ikke så veldig mye,
Men det er vanskelig terreng, det er tungt å plante på høsten. Det er tre stykker som jeg hører med aldri plantet før. Jeg vil være den som kommer til å gå og kontrollere. Men da må du ta av barken her. Ok. Så ikke om til neste år at barken råpner, og så dett ned på planten. Da setter du bare den ut sånn. Ja, Morten har plantet der. Morten har plantet der. Ja. Da tar du bare kornet og planter ved den råta, og den råta med en gang. Ja. Morten den ubestridte lederen av denne delen av oppdraget. Det er veldig naturlig, for han har jobbet med dette her før. Og jeg ser litt sånn gutteaktig leken i hele mannen for at han får lov til å gjøre dette her. Og han styrer oss andre til å gjøre det riktig. Vi andre ikke så motivert, men jeg tror vi skal klare det og gjennomføre det i stil. Det er helt greit det her, men jeg er jo inne i helvete kjedelig for å se det mildt. Hva tror du? Det er første kjempevalget. Ja, gruer du deg? Nei. Det er jævlig spennende. Ja, det tror jeg. Det tror du faen ikke, min 20 grad. Nei, det blir chick fight. Så får vi se om Tangerossen får villa si det. Han ville, hørte du hva han ville? Nei. På søndagen har første kjempevalget har vært, og det, så mente Tangerossen at da skulle vi fyre opp i stampen. Så skulle vi sette i stampen, vi fem guttene og kose oss. Og det du sa til meg. Stemmer det. Rett mot hyttene, hjertet. Det er snakk om å gni trynet deres i driten. Det tror jeg vi skal gi faen i, altså. Fordi de er flotte jenter begge to, men jeg synes vi skal kunne feire at vi kommer til finaleuke. Vi har jo fått en stamp, vi må bruke den. Det blir i hvert fall et annet. Det blir et enkelt andre, andre kjempevalg. Ja, det blir ikke det vanskeligste. Tilbake på gården har storbonden Magnus påtatt seg oppgaven og smi beslag til ovnen som skal stå i bastua, mens Melissa og Daria fortsetter med innhøstingen. Det var en god tanke, da. Den her var jo veldig lille. Ja, ja. Den gode moden. Var det ikke det Magnus sa? Ja, der har vi kaptein Krok. Ja. Jeg vet ikke hvordan han tenker, da. Ikke heller, så han er ikke perlig. Jeg tipper kanskje han tenker på hvem han vil ha med seg i finaleruka, ja. Mm. Det er jo jeg som blir første kjempe, da. Mm, det er ikke sikkert, da. For vi vet jo ikke om han vil ha med seg alle de andre. Nei. Noen er jo en selvfølge, men ikke alle. Men han er jo en sånn rettferdig fyr. Som tenker at det er de som i hvert fall har vært her lengst. Tror jeg. Ja, men så er det jo faktisk bare en her som har tre finalekniver, da. Ja. Ja, han føler seg ikke helt trygg, han heller stakkars. Han skal ikke føle seg trygg et sekund, han. Han har gått av det. Men jeg sa det jo til henne også, jeg tror det blir enten deg eller meg, sa jeg til. Sånn. Ja. Jeg vet ikke om Magnus kommer til å frede meg, selv om Anne Beate har sagt at Magnus skal gjøre det. For alt jeg vet, så kan Magnus ha helt andre planer denne uken når han er storboende. Så det er ikke noe som er gitt her. Så jeg tror ikke man skal sette seg ned og lene seg tilbake og tro at man ikke blir valgt. Åja, du tar bort alt, liksom? Ja. Og så lager vi en sånn litt her. Så har du en sånne minibål. Det er egentlig det du lager. Der dilemmaet mitt ligger er jo at Juan Beate nevnte henne at hun kom til å utnevne meg som storbonde. Med den klausulen at jeg skulle freda og Daria. Men så er det jo dette med avtaler med karrene at vi skal ikke velge hverandre. Vi skal komme oss til finaleveka i lag, så en må gå i den moralske siden med seg selv og se hvor det fedler til slutt. Den siste her, så går vi inn på toppen igjen.
Jo, jo. Ja. Det å drive og plante gran nå, det vel kanskje ikke det helt store. Skikkelig drittvær og vått og kaldt og lite motiverende arbeid, for å si det rett ut. Så får vi bare gjøre oss ferdig så fort vi kan, og så får vi slappe av etterpå. Det var et særdeles interessant terreng. Jeg synes ikke jeg er så gærlig som jeg fryktet det skulle bli i regnet. Nei, i regnet? Ja. Nei, i regnet gjør det faen. Jeg sa det var ulønt terreng. Ja, terreng, ja. Jeg prøver å ha en viss oversikt i forhold til bredde og lengde, men her er det så mye stubbe og alt, og det her kjører ned der det gunstig. Det må du gjøre. Vekstforholdene mye viktigere enn sjakkbrettet. Nå har jeg med meg Frode og Jarle og Lasse. Frode, han jobber fort, og han jobber veldig bra. Han tar ting veldig fort. Lasse og Jarle jobber noe senere, men de jobber veldig nøyaktig. Og det har jeg sagt spesielt Jarle, som synes dette her er tungt, og at han jobber... Ja, nå skal det bli herreballet med hva jeg gjør. Oppå storbondeloftet får du ha med en eller to hjelper. Jeg tenker veldig gjerne at jeg takker med to hjelpere. Så jeg har vært med på mye blodslit gjennom alle disse vekene. Og den første og min beste kamerat der inne, det er Frode Kommode bort på venstrefingene. Har du lyst til å vende meg opp? Mer enn noen ting annet, kamerat. Så Morten, skal vi gå på marked og ha det kjekt en gang? Jeg blir gjerne med på marked med peng. Det er jo bra. Jeg er lyst til å lage. Lykke til. Takk for det. Snakkes om litt. Ha det. Ha det. Ha det. Ja. Det at Magnus har blitt storbonde, det synes jeg er veldig bra. Det har jo gått etter planen. Jeg valgte Anne Beate som førstkjempe for at Magnus skulle bli storbonde. Og det har han blitt, så da kan jeg vel ikke være noe annet enn å være glad. Faen, det var godt. Følelsen en sitter med nå er bare... Det er helt fantastisk deilig. Og det er liksom bare sånn stort, skrikende ja inni hele kroppen. Jeg har jo laget nå i strekk 3 veker på tvers over gangen for storbonden, så... Det var deilig å komme seg inn og spenne Lasse ut, og kunne vite at her skal du sitte trygt og godt den siste veken. Det er kanon, da. Det første jeg skal gjøre er å ta på meg denne her nye... Ja, den må du ha på klart. ...styrehuer. Denne her skal være med meg når jeg går runden. Her er jo bare... Se her, gutta. Her står det K for kaptein for denne skuta. Her er mannskapslugaret. Så. Skal vi hente speilet så vi får se hvordan det ser ut i det? Ja. Ja. Vent litt, skal vi få se, for det der er legendarisk. Der har vi nå. Ja, det er bare å hive seg i gryta. I'm you the first. Forstår du vil. Takk, sjef. Takk, takk. Jeg kommer til å rota så inn i takt. Nei, da. Det står greit K for kaptein, og jeg kommer til å styre skuter med jernhånd den siste veken her på farmen. Oi! Oi. Ta av tørkoppen. Skål da. Skål. Skål, mannskap. Skål, sjef. Hvor er du? Det var den nye storbonden. Velkommen til gass. Takk skal du ha. Med kapteinslue og det nå hele. Nå skal jeg skute og styrast siste vekken. Ja, nå spørs du hvordan dette her går, vet du. Ja. Det går vel fint, det. Spent på hva du har med til meg. Skal vi starte med en tur inn på skauen? Da kan vi gjøre, vet du. Så kan jeg by på skyss. Vær så god, stig på. Takk for det. Ja. Takk for det. Ukesoppdraget denne gangen består av 3 deler. Den første delen av oppdraget skal foregå i skogen like ved Bærli gård. Området er et hogstfelt som ble hugget ned for 3 år siden, og nå trengs det ny skog.
Her skal deltakerne plante 1000 nye grantrær. Denne her er ikke behandlet mot snultebille. Vi ønsker ikke å bruke gift på plantene. Nei. Og derfor må det ryddes rundt slik at ikke snultebiller skal få liksom gode vilkår for å gå på planten. Forstår seg. Den andre delen av oppdraget er å klargjøre gården for vinteren. Alle grønnsakene skal høstes og klargjøres for salg, og det skal lages surkål av kålen de tar opp. Kullmila som deltakerne laget for 3 uker siden skal avvikles. Kullet fra mila skal legges til lagring i smia. I tillegg skal badstua gjøres ferdig, og deltakerne må smi beslag til ovnen, som så skal monteres. Da er du kanskje litt spent på hva som kan være siste oppgaven. Ja, jeg er spent på det nå. Og det er virkelig spennende det. Ja, visst, ja. Jeg har et brev her. Ja, visst. Fra Elida. Ja. Som hun har fått fra et søskenbarn i Amerika. Ja. I dette brevet så forteller Elidas søskenbarn om en ny type godteri som hun har smakt der. Ja, visst, ja. Ja, igjen, folkens. Hello, hvordan er du? Nå er vi spent. Ja. Dette her blir moro. Først skal jeg ta et brev. Det er noe nytt som kommer fra Amerika. Det smaker alldeles utmerket. Det er som potet gjort om til gull. Så den siste bolken, da er altså å lage 3 kilo potetgull. Som har fått frityr. Å, herregud. Og en svære 50 liters gryta. Som vi skal sette opp nede med vattnet. Det der skal vi klare. Det er ikke noe stress. Ja. Nei, men det var et greit oppdrag, synes jeg. Gud, hva fest vi har da. Daria og Melissa har tatt på seg jobben med innhøsting av grønnsakene. Det er ikke dårlig. Hei, Gudis. Ja, nå får den jo prøvd seg som storbonde, da. Nå har han jo dratt i land en god del ukesoppdrag, så nå jeg tror han var flink. Du kommer til å gå knakende bra, og jeg ser jo han storkoser seg allerede. Og han vet at alle står på for han, vet du. Han har jo stått på for alle andre, så han skulle jo bare mangle. Med Magnus som storbonde, så kommer jeg til å gi alt. Jeg kommer til å gjøre alt jeg kan for at han skal få en finalekniv, for jeg synes han er den som fortjener å stå i en finale. Jeg tror det skal bli veldig bra. Magnus tar med seg Morten og Lasse ut i skogen for å begynne plantingen av skogsfeltet. Nå, nærmer oss karret. Oppi her begynner hoppfeltet. Vi kan egentlig gå inn her med Lasse og tassen her på veien. Det er leder vei. Det står her. Ser du bjørket der? Ja. Det er utkanten mot veien. Ja. Avstanden fra bjørket der og ned til veien, da skaper liksom feltet opp gjennom langs etter med her. Og da er det opp til den store furu der. Vekesoppdraget som jeg har fengt denne vekken, da ligger an til at jeg skal greie å få i havn og håpe på å få meg en finalekniv. Og det virker til at folk er... Jeg er villig til å gi noe tilbake igjen, at de vil jobbe den siste veken og ikke prøve å sabotere. Så det er jo veldig kjekt og behagelig å være storbonde, i hvert fall i dag. Den er greia. Også opp til storfuru, ja. Kanon, kara. Den er god, ja. Nå får det kosa deg å styre på. Det skal vi gjøre. Mye sånn der... buskas. Det er jo ikke den mest givende oppgaven, det å plante trær, men jeg er under Magnus den kniven, og hvis jeg må plante 500 trær for han skal få den, så er det helt greit. På gården har Frode og Jarle startet med å grave frem kullet fra kullmila.
Kullet skal brukes til å smi beslag til ovnen i badstua. Deilig fra Magnus å vite at han i finalen. Ja, gud. Eller i finalen er man ikke, men i finalen er det. Ja, det må være en lettelse, egentlig. Og vi to luringene, jeg har jo gjort det uten å være i en trekamp en gang. Det må nå være kjempelurt. Ja, man spilte ikke kort riktig da, altså. Hvis alle mannfolkene går videre, hvis så skulle skje. Ja. Så her er 4 av 5, altså 80%, går til finaleuka uten å ha vært i kamp. Det må da være all time high, jeg kan ikke skjønne noe. Ja, det er veldig imponerende. Ja, det er ikke bare imponerende, det er jo nesten litt sprøtt. Det er ikke helt det. Jeg tror alle tenker litt på den siste tvekampen. Hvem som blir første kjempe, og hvem som blir andre kjempe. Når storbonden velger hjelperne sine, så vet alle av erfaring at de alltid har mye preik på kvelden og taktikkeri på hjelperommet. Det er helt sikkert ingen unntak denne veka. Så nå har jeg fått jobbe med Frode i dag. Lasse har fått jobbe med Morten. På den måten så blir alle inkludert, og alle får vite hva som surrer og går i hovedet til hverandre. Det tror jeg er en kjempefordel, så håper jeg at vi gutter står sammen den siste veka. Så er det en flygkulle i midten. Det blir bra. Deltakerne har ledd mye på potet gjennom tiden på gården. For å få noe variasjon i kosten, har de begynt å bruke jordskokk til de fleste måltidene. Jordskokk, det skal jeg faen meg ikke etter når jeg kommer igjen. Nei, det var livsfarlig for døgnsystemet, altså. Bare sånn. Men det er sikkert godt å ha det i ting, da. Det blir jordskokk nå, i stedet for poteter på julaften. Å, fy faen. Det var ikke bedre. Vi fant ut etter flere uker med bare potet til alle måltider rundt et frokost egentlig, at nå prøver vi å spise noe av jordskokken. Vi har jo utrolig mye av det. Og vi spiste det i et par dager, og det gikk veldig greit. Men så begynte alle å få veldig mye luft i magen. Det bare eksploderte. Jordskokk er ikke bra for systemet. Vi skal ikke ha det i morgen. Vi skal ikke bare ete det, i hvert fall. Det er jo livsfarlig for tarmsystemet og slyng og alt så. Slyng, ja. Tarmslyng. Det er ikke bra. Nei, men det er helt hinsides rosje. Jo, men altså, i dag så har vi faktisk gått opp i skogen og spekulert på hva er det som skjer. Ja, det er helt jævlig. Altså, vi står 50 meter unna kolonier. Det er liksom så... Det er som en Lasse sier, altså, hadde jeg kommet og gått noe som jeg sa, men trodde jeg var ikke noen dyr oppe. Nå er stemningen veldig bra. Nå virker folk rolig, og jeg tror faktisk...